Psykologene har jo ikke forskrivningsrett. En gang på 90-tallet så var det noen av oss som lurte på om det var en god idé. Den har vi forlatt. Det er definitivt ikke vi som skal gjøre det. Men det betyr jo ikke at vi ikke er del av systemer hvor medisinering er en veldig sentral del. Og jeg må jo si, jeg har jo hørt dette fra adskillige pasienter i ulike versjoner, og det er mange ganger vi ikke har klart det. At vi ender opp med å tvinge og ikke har gitt den hjelpen som skulle vært ønskelig å tilby. Og jeg mener jo fortsatt at det er klart underkommunisert at mennesker med alvorlig psykiske lidelser kan bli bra uten medisiner, og det er overkommunisert at alle bør bruke psykofarmaka. Sånn at vi har, tenker jeg, et ganske betydelig potensial i forhold til å utvikle det videre. Jeg tror ikke jeg skal si så mye om ulike psykiske lidelser, men jeg har lyst til å si i hvert fall at det er like store forskjeller på lidelser som det er på mennesker, og at vi kan ikke snakke om sånn sett om medisinfri alternativer eller medisiner, for det er ulike indikasjoner. Det betyr ikke at vi ikke skal prøve med medisinfrie alternativer. Jeg måtte ha med dette, synes jeg, for det har skjedd veldig mye. Første gang jeg jobbet, og det var da nesten tilbake på asylet, det var på Gaustad i 1970. Og det er klart det er en veldig annen verden vi har der, og det har skjedd mye. Samtidig så tenker jeg jo noen ganger det ble fortalt den historien fra Island helt innledningsvis. Og så er det jo noen ganger jeg nå virkelig blir redd for at går USA og Russland tilbake til den kalde krigen, og gjenskaper vi på en måte en virkelighet. Og det er litt sånn i vårt fag også, det bølger litt frem og tilbake. Og kan vi risikere å komme tilbake? Men grunnleggende sett har jeg lyst til å formidle dette budskapet at dette gamle psykiatriske sykehuset, det tok en total omsorg for mennesket, og en omsorg som vi på ingen måte ønsker oss tilbake til. Men jeg tror enda vi har langt igjen til å kompensere for de livsbetingelser som bør være til stede i manges liv, for at den skal få et trygt og meningsfullt liv, og at det er veldig mye definert som kommunale oppgaver, men som kommunene strever ganske mye med, både å ha materielt innhold i og ha kompetansemessige forutsetninger for. Og selvsagt så må vi utvikle videre det kommunale og det ambulante arbeidet, hvor vi får et godt samspill mellom tjenestenivåene. Og jeg ser, når jeg ser det statsbudsjettet som er kommet nå, så er jeg vanskelig for å se at det er gode nok insentiver til virkelig å øke det felles arbeidet mellom tjenestenivåene. Vi må ha dialog og skreddersøm, og tar opp dette med det informerte samtykke, hvor jeg tenker at vi som fagfolk har hatt ganske mye å si unngjelde for. Vi har ikke vært flinke nok, og jeg synes jo det er det som blir fortalt også i den dialogen som var her oppe, at det er for lite informasjon, det er ikke tilstrekkelig, og kommer en i en akuttfase, så trengs det å gjentas flere ganger også for at det er nok. Men så må vi ha denne vissheten om nivå av brukermedvirkning. Jeg tenker at alle skal være informert, og det må vi jobbe mye med. Jeg tror ikke vi er gode nok. Og så må det være lov å si ifra, men så må det jammen være lov til å være med og forhandle også. Og dette bør være likeverdige og reelle forhandlinger. Men så er det nok ikke slik at brukeren kan bestemme i annen forstand enn at det kan si nei i en del sammenhenger. Altså når en yter helsehjelp, så må det i en viss forstand være behandleren som har et siste ord. Altså vi har ansvar for forsvarligheten, og så kan man tenke at det burde være sånn eller ikke burde være sånn. Men da får vi jobbe med forhandlingene, og vi må være villige til å bruke tid og krefter i forhandlingene etter hvert. Mens omsorgen eller alle de andre tilbudene som skal være til stede i livet, der bør jo jammen være mulig å bestemme hvordan jeg skal leve livet mitt. Og det er også for dårlig til stede. Psykologforeningen har vært opptatt av dette med evidensbasert psykologisk behandling. Altså det er jo et veldig fokus på evidenstrykk nå. Og det er innimellom veldig bra at det skjer faktisk en fagutvikling,
Men denne beste forskningsevidens ikke alltid så generaliserbar og tilpasset bruker, sånn at vi må virkelig ta hensyn til pasientens egenskaper, verdier og kontekst. Og det bør også skje sånn at du får evidensbasert brukermedvirkning, altså at den får faktisk systematiske måter tilbakemeldinger fra brukerne, slik at den nettopp kan få til den forhandlingssituasjonen. Og det må det gjøres, tenker jeg, atskillig mer i, at vi tar i bruk måter å sikre systematisk brukerevaluering. For da kan du nettopp få spenne mellom forskningsevidensen og pasientstemmen, og så kan dette ta og finne en måte å utformes gjennom en klinisk ekspertise. At du får å si det beste som i dag, men hvis du ikke ønsker det og tenker at det noe annet som det beste for deg, så skal du jammen få noe annet også. For vi vet en god del om at dine endringstanker og måte å tenke endring på kan være veldig viktig for det utfallet du får, og at det mye mer effektivt å tenke sammen med deg enn å tenke annerledes enn deg. To minutter. Ja. Jeg tror ikke jeg skal si så mye om den, men jeg tenker det er dette med psykoselidelsene som det aller viktigste. Og her tror jeg Norra har bedre kompetanse enn meg. Men jeg vil nok også stille virkelig sammenhengen, altså spørre om hva slags sammenheng det mellom medikamentell behandling og nedsatt levealder. Altså jeg tror det veldig store og sterke grunner til å tro at vi her har gått feil på noen områder. Og at vi har i hvert fall tenkt alt for lite hva bør da være i tillegg til medikamentell behandling. Det klart vi må tenke da i forhold til andre behandlingstilbud. Noe av det dere sikkert hører jeg sier, i hvert fall indirekte, det at vi må på en måte tenke Maslows behovspyramide. Og så tenker jeg ikke helt likt Maslow, men det noe med at basisen i livet må vi ha hovedfokus på. Og så ofte psykologisk behandling, tenker jeg, den kjempeviktig og kan være veldig nyttig, men hvis ikke fundamentet på plass, så hjelper det ofte ikke så veldig mye heller med psykoterapi eller de slags hjelpetiltak. Til og med medisiner kan ha en veldig dårlig effekt hvis ikke andre ting på plass og på stell. Så det på en måte hovedbudskapet mitt her. Og så må vi jo få på plass brukerstyrte senger alle steder. Det relativt bra. Vi må bryte mønstre mellom at det krise og legevakt og innleggelse, for det blir det veldig ofte, altså 50% det. Da blir det illusorisk også med at frivillighet skal være forsøkt først. Så vi må, og når vi, hvis vi må ta imot, så må vi ha tvang og en helt annen romslighet i avdelingene, og så må vi ikke medisinere med en gang hvis ikke pasienten ønsker det. Selv om du seniorrådgiver, Anders, har du bare ett minutt igjen. Ja, men det skal gå det, for det den siste. Det forsvarlig å unnlate å medisinere? Ja, jeg tenker at det det mye oftere enn det vanligvis gjøres. Og jeg tenker at vi trenger mye sterkere føringer sentralt for at den skal få den endringsoverskuddet ute i tjenestene som jeg tenker har vært relativt lite enda, sånn at det har skjedd mye mindre enn det burde skje. Og da skal jeg si takk for meg.